reise. Det så mye guffel vær. Ja, jeg vet så mye styr som har vært med Camilla og greier. Men likevel, hver gang vi har holdt i og på og kiveler opp natta, så har det klart ut, og Stjerna har det slik. Ja, Stjerna klart. Så mange Stjerna. Også den ene som skiller som krutt. Oi, stopp! Men lite! Halv er det smart! Bare fortsette ikke når andre er forbi her! Det var kanskje ikke så gjennomtenkt av meg å la datteren min få være med. Men hun var så pent. Og dere vet hvordan det går med et stakkars farshjerte som ikke klarer å si nei. Og dere vet hvor lurt det har å sneke seg inn i observatoriet og fulgt med. Og nesten hver kveld måtte jeg forklare for. Det har gått så fint så. Vi har jo hatt å hjelpe meg. Ja, heldigvis. Men du, prinsesse, nå er det lenge siden vi så Stjerna, ikke sant? Ja, ikke vel. Er det mye skier på himmelen, og vens glemmer seg. Tenk det dere er Stjerna som bachelor, den kongen er blitt fedt. Ja, det er nesten for godt til å være sant. At det var vi som oppdaget Stjerna og hva den betydde. At en konges sønn skal være fedt. Vi kommer å bli blomt! I hele verden, og kanskje for alltid. Ja. Du har allerede blei blomt, tror jeg. I
mannen at åt stamma, at våkne at åter, med at rik og tanke, det bare noe jeg har drømt. Det ganske fantastisk, også noe sånt og stjerne himmelen, det ingenting umulig for Gud. Se der! Der er hun! Vi må skjente oss og følge etter den, siden han kan finne, kan vi være det? Hva skal vi gjøre nå? Alt i Moshia, på stor måte! Dere, vi bare går mot Jerusalem. Det er helt sikkert der kongesønnen er blitt født. Jerusalem? Ja.